Dette er klassen til Elias. Elias har en superkraft. Han er kjempegod til å reise i fantasien. Elias synes selv at han lager nydelige mønstre med unicorn-blyanten sin. Spisefri. Elias har grudd seg til dette i hele dag. De andre i klassen har med seg så mye god mat, synes Elias. Det var ingen som lagde matpakke til Elias i dag. Men i fantasien er alt mulig. Der kan Elias ha god matpakke. I fantasien er alt regnbuer og glitter og fint. Men de andre synes Elias forstyrrer. Elias har bare lyst til å reise langt, langt vekk. Være en ekte unicorn i et vakkert fantasiland. Oi, der løp han. Hei, Elias. Er det her du sitter? Du, har lyst på litt mat? Ja, takk. Du, glemte mamma legge matpakken i sekken i dag? Føler du av og til når du løper at du kan løpe vekk fra alt det som er vondt og vanskelig? Ja, det gjør det liksom litt enklere, da. Ja. Vet du hva jeg kan se? At du har en superkraft. Du er sånn skikkelig, skikkelig god, du, til å reise i fantasien. Jeg skulle ønske at jeg hadde klart det der som du gjør. Kan jeg prøve? En gang til? Ja. Ja. Vis da. Men du, jeg forstår at du har vært nødt til å bli god på å reise sånn i fantasien. For av og til så er det noen ting som er så vondt at vi vet ikke helt hvordan vi skal gjøre av oss. Og da trenger man å reise litt vekk fra det. Og få en pause. Men du, sånn superkraft. Det er det mange som har. Bare i klassen så tror jeg det er mange som har det. Har du? Ja, det er det. Kan du tenke deg det? Pia, hun er jo en bie. At hvis du blir veldig redd, så kan det faktisk stikke litt til der. Men det er jo ingen som er så god som hun til det å bare passe på andre, og passe på naturen, ikke minst. Og det er jo det biene er eksperter på. Og så er det noen som kanskje blir litt som en ulv. For når en blir litt usikker, så kan en bli kjempeskummel og skremmende. Men det er jo ingen som er så god til å samle flokkene, som det er som ulvene. Nei, det er sant. Ja. Du vet mamma? Ja, jeg vet. Men av og til er det sånn at når vi opplever noe som er veldig vanskelig, eller skummelt, eller noe som vi ikke forstår, så takler vi det på litt sånn ulik måte. Og noen de kan tøffe seg veldig, og noen de blir kjempemorsomme, så det er noen som gjør seg litt usynlig. Og så noen som har alt for mye ansvar, kanskje. Og så tror jeg kanskje du, Elias, at når du har hatt det sånn som det har vært,
så har du kanskje begynt å reise litt i fantasien. Det det mange som gjør. At når det blir vanskelig, så henter vi fram superkraften vår. Er det sant? Ja, superkraften din har gått kjempebra for deg. Du har trengt pausene. Og vet du hva som var kjempebra i dag? Mm. At du har sagt litt til meg om hvordan det er, sant? Og da er det vi voksne, da er det vi som skal hjelpe mamma. Og hvis mamma får hjelp, så får hun det bedre, og så får du det bedre. Og vet du hva som er da? Da trenger ikke du den superkraften på samme måte lenger. Du som er så utrolig flink med det her med fantasien og sånn, og du som er så kreativ. Hva om jeg og de andre i klassen, hva om jeg fikk lov til å være med deg litt i fantasien? Tror du vil det? Ja, om de vil det. Du har jo en superkraft. Jeg fikk en idé. Kunne du ha tenkt til å spille skuespill? Ja, det er min drøm. Er det det? Hva om hovedpersonen hadde vært en... Unicorn? Ja! Har du lyst til det? Ja. Da kjører vi Unicorn Show. Thank you.